God dag, Samuel. Det er deilig at sutja dykon. Det er deilig at synja saman. At det var så halvhjersta. Ja. Altså, er det ikke deilig at synja saman? Nå nødt til å si det, altså. Vi tjøkkengenga, eller vi byrja i at tjøkkengenga Galaterbrevet. Et brev som kommer å kjenne løvdene i 2013. Faktisk er alt året sett av til Galaterbrevet. Vi får ikke ha Galaterbrevet kvann som det, men det er det som for at være den store parten av åren. Og en av mine vånen ta vi videre kommen og tjøkken Galaterbrevet er jeg vet her finnes jeg egen av nødvendig oppfyre hvordan og medalje dyrebærer det Jesus er av krossen for dere. Og jeg vil få et nytt hjerte, et nytt langsål, at fylles vi Jesus og at elske ham. Og jeg vil skilje hva frelse er, ikke misskjøre det og ikke misbruke det. Men jeg vil få enig og fyre hva frelse betyr, hva det betyr å være setter leiser fra bånd og synderen der. Grunnt av det versk som Jesus har gjort av krossen for oss. Det er til mustastins at det skal være det som jeg kjenner oss. Når vi begynner så skal jeg ha en bøn og så får vi det hitja vågjere at inngangsen det er det selvvek innganger til noen ting som er viktig for å kunne skilje arven for inn i sjølvan teksten. Det er som at man får bygge puslespil. Så hikker man først etter kassanen. Man hikker at myntene som er ferdig å bygge. Og det som jeg gjør i hese på sondagen er til det som jeg halte store myntene av Galaterbrevene opp 4 åkken. Så la jeg si at da vi så har sett hele myndene, så dukker vi ned i små lodene og hittar alt i jøkkenen. Og vi først, som en for malere vet, som har stendt og malet detaljene, så vi først så trakker vi lykke atter. Og hittar synder at hele myndene atter, og så dukker vi ned i atter. Og da er i livet så vana vi til at vi har jøkkenen alle små lodene, og trakker ta atter at hittar ene for å si at etter hele myndene. Og jeg håper at da vi tar hittet heldamyndene i mån til at sånn nå, jeg vet hittet etter henne på en helt annen måte, at vi selv har vidt nå til at bygge seg heldamyndene opp. Så det er min vån for dette året. Så skal du be sammen. Herre, takk for at du er en underfull frelser. Takk for at du røpte og Golgata krosset at det er fullgjørst. Så var det det. Og det var ikke at jeg er av, og det var ikke at jeg sett. Det var fullkommen. Det var fullgjørst. Takk til feir for at du var nøkter ut i verset som sånn til gjør det Golgata. Jeg takk til feir at du elskar din sånn. At du er fullkomlig appetitjen av din sånn. Og til som han gjør det til en døy av krossen. Takk Herre Jesus for at du var villig til å gjenge ut av Golgata for meg personlig. Hjelp oss at søtja det personlige ugelsen her at hvordan største er at min skapere døy eisen som min frelsere. Og jeg ber Herre om at vi skal få en og fire hvordan dyrebarst og dorst evangeliet er. Og vi takkar deg heilige ande for at du er han som kastar ljós av skriften der. Du er han som gjør året livande fyrir okken, så at det ikke bare kommer inn i okkara sinne, men det fer her fra nyr okkara gjørste, som gjør vi tryggva, og hene ut i fingrene som gjør vi handla, og liva etter åretøynen. Ber deg Herre om at du vil sikne seg talene det, og at du vil sikne åkne som er her samleie om 20 år. Og i Jesus navn. Amen.
den 28. oktober 1846 var risa stora standmynden frelsesgudinnan, eller Statue of Liberty, reist av Liberty Island i New York. Hun var given amerikanska folkene for at minne av folkareie og frelse som amerikanere hadde finnet. Ta og det her dokumentet var underskrivet den 4. juli i 1646 at folket fri og frelse kommet i vår amerikamenn. Standmynden som stender her i New York og helt denne fakkelen peikar 3,5 meter opp i luften. Nere ved føttene ligger en kjeta bråten sunder som minner av at trældommer og trælehandel og til å være fengaver sliten og frelse kommer inn, liv kommer inn. Galaterbrevet en frelsesvære. Galaterbrevet peikar opp i luften og minner oss av at vi har finnet frelse. Det stedfesting at bardagen vunnen. Det som bardagen, som Galaterbrevet tåsar ikke en bardag som var vunnen ved byrsen og kanonen. Men han har vunnen ved til at en medver gikk opp av Golgata kross og leser nekla og gjør hender og gjør noen føtter. Det var frelse ikke fra maktsjuken generalen eller grummen herren. Det var frelse fra trælabånden satans og lunsjon syndarene som var løgt av mannaktene. Det er Galaterbrev. Det er frelse som vi tar seg i Galaterbreven. År 48 til 94 til 4 Krist, vi vet ikke akkurat, for Paulus, sammen med Barnabas, vi skipet fra Antiokia og i Syrlandet, og sylte til landsparten Galatia, som i dag ligger i Turskynen, og fjallalenden midt i Turskynen. Vi har som frelsesbådskapen om hva Jesus Kristus Apostelsøven 13 og 14 tåsar om hese feriene, første feriene, de missionsferiene som Paulus får. Og vi så ikke heldig at vi har de første predikene som Paulus predikade i Galatia, skriver i Apostelsøven kapitel 13. Hun begynner i vers 16 og ender i vers 41. Men la meg bare sitere for dere enden av talene. Paulus fer i jøkken alle søvene som god har leit sitt folk og Israels menn og hvordan han finner hetningene som en parst av sånn i atlan og så ender han talene såleis fra vers 38 og 39. Her sier Paulus såleis så skulle de ta vita at vi Jesus vil tikkun kunngjørt firegjeving syndane. Ikke veldig bådskaper. Vi Jesus vil tikkun bådskaperen given om at firegjeving vil given mennesken som suttjar hva Jesus vil gjørst av krossen. At det går stedet amen. Og så sier han hva gjør det. Og fra ødlun som tid kunde ikke være rettforskjørter vi Moselov. Verer i honom kvart han som tror rettforskjørter. Vi gjør noen det som vi røyner gjøre, og vi røyner halda lovene, og alt det som vi røyner rikker ikke. Men det som tror at det som Jesus gjør det av krossen, han vil rettforskjørter. Han vil gjøre det rette for gode. Og det ikke gjør noen vers, det ikke gjør noen lister, det ikke gjør noen røyne gjøre ting, men til vi er sikva at ta Jesus leser negla og gjør noen hender og føtter og Golgata krosset. Ta hver til nok. Jesus nok til at vi skal gjøre det rett for gode. Og ikke annet pjøs at se at det er som Galaterbrevet sier. Men sjåvande det ikke folk, det alltid folk som ikke damer det. Det er forlatt. Det er for kjeiligt. Jeg hører en frelsesbådskap om at folk skulle være løst ur en system
som så deilig å kunne ha makt i feltet. Galaterbrevet sier til løst fra tog. Her sier som det ikke dømte det var jøter, kallet jeg lovlærere. Det folk som vil varveide en makt i feltet, som har lagt noen træla bond av folk ved å si vidt deg at de skulle gjøre hattar, de skulle gjøre hattar, de skulle gjøre hattar, og de skulle ikke gjøre hattar, og de skulle ikke gjøre hitt, og de skulle ikke gjøre hattar. Tid skulle være no-go at fylkjas ved Kristus, og eisne tid skulle være no-go at genga i samkommende som de genga i. Og som bådskapen om frelse gikk jo til makt, sjuke og motor. Det er det som lovlærere gjør. Det er ikke å ha makt i folkene. Og det er grunnet til at det er det som Guds sier, og det som fører Moselov. At det er legger byrer av folk som god ångan til atla skulle ha lagt der av folk. Det er tidlig loven der i gamle sementet og har skrivet eller tolka der av nødjon og skrivet noen ting at seg som teirhalda skulle til fire at det kunne være rett forstjørt. Det er kallet også kristner, men det var jøder som var blivende kristner, men tog jødedom vi. Det er sånn at ja, Jesus deg av krossen gåver, men det er eisende gjerne noe versk fire at de kunne komme inn i samkommene. Det er ført til en herre, en fordømmende, en nøyeleise religion som bant folk nye, og som gjør det til gleden og frelse som Kristus har sett oss til at leve i forsvann. Og folk gjenker vi som tung og byren. Tunkere bæra. Jeg røyner livet opp til et eller annet i stedet for å nåta dette innerlige samfunnet som Gud bjøver mennesken. For ønske. Som han har betalt. Som vi ånka lot er jo i en bæra at jeg motors. Og det er det som Paulus fyrir etter i Galatara breven. Jeg nevnte senest at tonen i som breven er veldig herrer og i mån til tonen i øren breven. Da man leser fyrir inngangen i Filippe breven. Det er ikke Bibelen vi har møte hver tid eller av færtelefonen, men fyller ikke vi i teksten og ser det av færre innen teksten. Men legg bare ikke til tonen i øren breven og så tonen i Galatara breven. Så leser jeg første versen i Filippe breven. Paulus og Timotheus tjener Kristi Jesus til ødlene heilove og Kristi Jesus som i Filippe er. Vi omkjører mannen og samkommentæneren. Nøye vil vi tikkene og frier fra gode feir okkara og herren og Jesus Kristi. Jeg takker gode min hver for minnestikken og i hver bøn min bie alltid for tikkene ødlene vi glede. Jeg takker hånden for at jeg lykker fra første dag og til nå har haft samfunnet med meg i arbeidet for evangeliet. Og jeg fullviser i at han som blir et godt versk i det skal eisende fullføre det til det Jesus Kristus. Det er jo rett for meg å huske så om til å ødel. Det er hevet til å hjertet noen. Hører det tånen? Er det så stolt av det? Er det så gode vitt? Det er mer så sterk og gode vittnesbord. Først vil jeg til Filemon brev. Brevet til Filemon. Hvis jeg finner det selv, det er i midtelen Titus og Hebreerbrevet. Og så er det 290 til som er ferdig for. Filemon brevet. Her er jo Paulus en veldig tånen eisende. Paulus fengt Kristi Jesus og broren Timotheus til Filemon. Elskar jeg vin okkara som arbeider sammen med okkon. Apaio, syster okkara, og Arkippus, som struger sammen med okkon, og samkomne hos oss. Nøye vil vi tikkun og frier fra gode feir okkara, og i Herren Jesus Kristus. Jeg takker gode munnen, alt ut i minnestikkun, i bønnemunnen, og så videre. Høyre ditt, tånaleise Paulusen. Ja. Så er det Galaterbrev. Kapittel 1, vers 1. Paulus
apostel. Det første han sier. Ikke av mennesken, jeg helder av noen mennesker. Wow. Han sier beina av hvor han Hvor? Tror jeg at hans lillærerne, hans lovlærerne var kommet inn, og det er en spurning vi Paulus som apostel. Apostel, var det ikke her som fyldes ved Jesus? Ja? Paulus var omgang fyldes ved Jesus. Ja? Så hvordan heldur han seg være å komme inn her og kalle seg apostel? Det er en spurning vi har her. Paulus sier, Paulus, mitt navn, og jeg apostel. Det vi? Vers 5. Jeg undrest av at Jesus kjøttla deg vittla, eller venda bort fra hånden, og jeg kattla deg vi nøye Kristus til Anna evangelium. Kapitel 3, vers 1. Tid skila leis og galater her. Hvor hever ganda tikkun, tid som Jesus Kristus var maler for egen tikkere som krossfester. Kapitel 5, vers 1. Tid frelse over Kristus gjør seg frier. Standet du faster og lete deg ikke atter ledja under trælabånd. Sier litt? Brukte som myndan sier, han peker ui så lillæreren der, og lovlæreren, han smekker det opp av vekken og sier, hva er det som de gjør av i dette fallet som er sett frelse? Og legger det atter under det trælbandsåtje som de har lagt av deg. Så er det tonen og ikke ladderbrann. Men Paulus skriver ikke bare til brødrene og søstrene, han skriver eisende til lovlærerne, og til tog hessen tonen Vi kvart kommer hessen milde tonen fram eisende, vi får komme til det settene. Men hva er det som på spil? Hva er det som hender? Det første til at disse lovlærerne, jøder som var blivende kristne, men alligevel tog der jøder de visser, det vel at argumentere. Og det er vel at samføre folk om at det som Paulus predikar, det er forbøylet. Altså, bare at sikva det som Jesus gjør det for det krossen, det er forbøylet. Det var stjera nega. Det var kostet der nega. Du måtte være en pastor av hos versene som Kristus har gjort. Det er som Paulus sier. Hadde for folk bare være mer lala, og det er ikke farlig, og så videre. Så er det ikke vant når du at hvis man bare predikar evangeliet, at det som Jesus har gjort nok, og du ikke føler noe apert, at ja, og hva? Jo, så har vi det ikke godt kontroll av det nok. Det er det som lovlæreren gjør. Paulus, vi kan lade Brown sier, er veldig veigleisen han, at hans lovlærerne som sier at det er forbøylet, gjør evangeliet bøylet. Vi sier at det som Jesus gjør det av krossen er ikke nok. Og så la oss gjøre at det er Jesus er bøylet igjen. Som om at det må legge akkurat trent. Og her er det vanten Og hvor er vanten? Vanten at det er så trobult til hetningen å slippe inn i samfunnet ved Kristus og inn i samfunnet i samkommende. Tror jeg at hese lovlærerne krevja at en hetninger, og da vil jeg helst ikke hava hetninger vi i samkommende, da helt det samkommende var noe jødisk noe. Hetningene at det hundar, det er skittner. At det er skideblå. Du skal gjøre det så ring som mulig så de slipper inn. Og til trobult så hetningene slipper inn i samfunnet ved Kristus og inn i samfunnet i en samkomme. Hvordan slipper hetninger inn? Spør jeg deg. Og da svarer jeg, jo, vi har halda lovene. Og trykker Jesus. Og så spør jeg deg som langt frelst, jeg prædikar Paulus her, som langt inne i samkommene. Ja, men hva skal vi akkur som i samkommene? Hva skal vi gjøre? Jo, til å begynne at halda lov Moses her. Og begynne å gjøre seg versene. Så skulle de slippe å være inne, så vil de ikke bleka ut. Er det vi? Er det vi hva det på spil i Galaterbrevene? Nå, hva var det som de skulle gjøre? Nå viser det bare noen ting. Trobeleisen i tant har vi lest Galaterbrevet og ta i nevnelse tingene. Jeg tror jeg vet ikke ordentlig
ui en jødisk kultur, og vi vet ikke ordet hvordan djuper en jødisk kultur så leser vi det så lattelig, og det er så lattelig forboi. Men det er 3 ting som tar nevna, og i Galaterbrevn. Det første det at om du skal komme inn i et samfunn med Jesus Kristus, og om du skal være i samkomne, så skal du gjøre det som jødene gjør det fra begynnelsen av, som såttmålet ved Abraham kravte, og det var at du skal lade det omskjere. Og så hugsa vi, nästa. Altså, omskjering det at du skjer forhående av. Det som tar komme her og sier, om du skal bli frelster og komme inn i et inderlig samfunn med Jesus Kristus, så skal du ut i hospital. Og du skal gjøre peinleis et inngrep av ditt likam hver du først under en operasjon som kan se deg ut merke av ditt likam for resten av ditt liv. Hvis du gjør det, så kan det være her. Føler det sinne meg nå? Tid menn? Nekka sånn heimen der omkjører eisen lille jenter. Du klar over det? Grunn av religiøsitet. Grunn av at det skal livet opp til et eller annet for at godkjennast. Og rena så løs livet fra luttlen og skiltjen ungekjent. Så sier jødene, det neste som du skal gjøre at du skal blegge din kalender vekk og ta en nødvendig kalender inn. En jødisk kalender. Du skal holde sabbaten, du skal holde de jødiske heiledegene, og alle merkestegene, og alle de hettene og degene, og alt det som tider oppvoksen og skulle tid blegge til søyes, og de skulle liva nu etter en jødisk kalender. Føler du det? Jól, postur og alt det her vil blegge til søyes, og nå har vi det nødvendig kalender livet etter. Hvis de skulle gjenge løvdene, hvis det kommer inn i samfunnet med Jesus Kristus, så skulle de gjøre det. Hvis det er krevet, så det vel tømt her i morgen. Men det som det krever. Det 3 som det krever du skal skifte køkene ut. Du skal blegge alle køkebøkene som du eier borster, og du kan kjøpe nødja køkebøker. En nødja køk. Nødja medvenner. Svinakjøtt, kullingur og alle stingene her vekk av matskron. Og forresten, du skal ikke ut av markedet å kjøpe kjøtt og det som du skal kjøpe. Nå skal du i synagogene. Synagogen heier en handel ved syne av hva det er selv og særlig en kosher mat som jødene finner. Droppa i kjøpe inn her som du kjøpte over og for å kjøpe i avvisende handelen. Det vi? Ta vi sier omkjøring, heiledeger og matlover skulle brøytas, så det så utrolig djupt som det kryper inn i livet til en person. Du omlegger livet fullkomlig. Og det var det som det skjøtte, at Jesus døg av krossen, deiligt, men forresten, her er noen ting som du skal gjøre, for jeg blir frelster. Og hvis du skal genge her, så skal du eisende gjøre det. Men Paulus sier, vet at det på spil herbeint. Det som på spil herbeint fremmutja ratteren til hetningen å bli en pastor av sankum og Kristus utan å bli jøder. Det det som på spil herbeint. At hetningen kunne komme inn i samfunnet ved Jesus utan å skulle bli jøder. Og vi tog seg, det fornøyner ikke livet da. Men jeg skal love deg for det, som vi ferdig med Galaterbrevet, så får vi da sånn øyne noen lykheter i hva vi krever. Hva vi kjører. Hva vi forventer. Og vi får stande ivraske om hvordan lagt det fettla og i lov der. Men ikke bare det. Et annet som Paulus gjør i Galaterbrevet, det det at han sier i kapittel 3 og 4, tar for han nekva til det gamle testament. Her bruker han til egne argument for å vise dem hvordan skriver det
Men gjør det et døme fra Galaterbrevene kapittel 3 og vers 28. Det verset har vi flere for å sitere, og vi taler sånn her beint. Og det lever så her ikke jød eller grytj. Her ikke træler eller fralser. Her ikke mer eller kvinne. Til tid er ødel eit i Kristi Jesus. Det er et fantastisk vers. Men det som er fantastisk ved versen er til at Paulus fer inn i Talmud, som er et jødisk skriv, en kommentar på lovene, som fariseerne og andre løtte nægge lover et sett. Og nekk er skrivet ui bønner og alt mulig. En bøn som jødene bo reglerlig, og i gamle samentet, og Jesus er døven, og eisen Paulus er døven, var god. Jeg takkje der fire, at det ikke er føtter, hetninger, men jød. God er takkje der fire, at det ikke er føtter, træler, men frelser. Og God er takkje der fire. Er takkje der særlig fire. At det ikke er føtter som kvinne. Men som mæver. Så var det virkelig. Så er det det som kommer inn ved lovlære. Vet du hva det er? Til det man prædikar en bådskap og i Jesus navnet. Hva det kommer allikevel her til, kan man sier, det er etniske hormoner av folk. Det er etniske hormoner av folk. Og så gjerne sier han at folk gjør eisende stattarmon, lovlæra gjør stattarmon. At det er bedre å være en som bestemmer heller enn en som tjener. At det er bedre å være herre heller enn en som er tjeler. Det er bedre å være ryker enn å være fattiger. Du er mer sikker å være god om du eier nekv. Hvis du ikke eier nekv, kan man så ha gjort. Og vi prøver ikke for nå månen som vi gjør av mannen og kvinnen. Kring alle heimen. Og eisen i akkurat samkommen. At det er bedre å være maver enn å være kvinne. Det er det som lovlærer lærer. Det er det som religiøsiteter visser. Paulus teker hatta og han sier at vi er kommet inn i samfunnet ved Kristus, og vi har ikke enig og fire hva det var som Jesus gjør det og Golgata krosset for jokken, så var det alt som eiter etniske hormoner ruttet av vennen. Alt som eiter er træler eller fralser ruttet av vennen. Alt som eiter er kvinner eller maver ruttet av vennen. Det betyr ikke at vi skulle alt være lykke. Det får alltid å være etniske hormoner av mennesken. Det får alltid å være imisk folkeslø. Men for Kristus er vi et ødel lykke verd, selv om vi er utrolig imisk, og det eier vi det være. Det får alltid å være ryk og fatøk. Det får alltid å være herrer og træler. Det får alltid å være noen som bestemmer, og noen andre som ikke bestemmer. Men tar vi det i Kristus, så er det ikke det som er okker identiteter. Det får alltid å være menn og kvinner. Det får alltid å være. Vi er ikke lykke. Vi skulle ikke være lykke. Vi er ikke født lykke. Vi skulle uttrykke og liva livet i mest. Men i Kristus er vi lykkene kverd. Til det som Paulus sier, er lovlære gjør. Hvis evangeliet ikke vil prætika som det eier. Chuck Swindoll sier så det i boken nøyeveging. Og i middag her at du har droppsmenn til grannar. Sannlig til han at droppsmenn ganger leiser i det. Der er nøyedreparer, fralses øyarer. Trobeleisene er at vi tror det ikke til å møte dem. Der er du ikke hver det er. Så det ganger ikke vi skilt som viser det. Heldig tar som måte tar bæra Bibelen under armen. Tar så ikke utleverer reilige og gode borgere.
De bruker nekva tøy i sanken eller kyrkene. Ja, som kjalt leiande. Flere tar høgt virter. Så mye høgt virter at grannen unga de tro at han en droppsmann til grannen. De drepa frelse. De drepa nøye. De drepa evangeliet. De drepa kreativitet. De drepa glede. De drepa husgått. De drepa avrik. De drepa vi åren, vi meningen, vi egna brøtten synen. De drepa vi hukkbore synen, og fordommer tar var ikke stekkeir. Domar tar var ikke kanneir. Øyande snilde tar var ikke avdugeir. Og stodskikken tar var bortforklaret eller rett og kjørt. Haftene som tar binda mennesker vi. Hadde vært råkna som lovarbrott, hadde ikke vært våvet inn i religiøsen og antallet råtenskap. Og i det, just nu det mange kristne som lever i øtta, som lever i skam og underlagskjenslen i stedet for å leve i frelse, og i frie og i glede, tid eisen i førjen. I heter. Sorgaleggerne tann såleis halda deg at ha eier av er. Det var glemt smerten av sannleggene, som har sånn å gjøre deg fri. Det offer i livet, som at de bor etter deg av dem. Og i stedet for å njøte frelse og nøyene som Kristus bjør ødelen, det fengar. Det var noen samkommer, det var noen kyrkjan, det var noen missionsfellesskaper, det var noen grannale. Det er så droppsmenneske lurer. Hette det som Paulus stender mot. Hette det som Paulus predikar mot i Galaterbrevet. Og han minner Galatiamen, han minner okkon. Og det er frelse, og det er nøye, og det er sannlegger som Jesus er kommet vid, og evangeliet om at Jesus nok til å sette dere fri. Og frelsesbådskaperen der som fruktlåt av vinter som kommer inn og spranger seg horene opp som leser dere inn. Og da Jesus kom til de her og gikk rundt der, så var han en slik avvarskan av mennesker, at her som øtti hei være, her som skuldakjensle våre, det har sett til søyes for karlæka og for glede. Så det er som fyldes vi Jesus. Og i stedet for å ta oss om hva versk vi skulle utinna, ta oss av Jesus som hjärsta. Og i stedet for å krevja en lengan liste av avrigon, ta oss av Jesus som trygg. Så einfalt. Og Jesus sier, og til å kjenne sannleggen. Hva? Sannleggen gjør det kun frier. Sannleggen så einfalder. Det er Jesus døg av krossen for mine og tøyne synd. Punktum. Teg imot og tøy vi hjertenen. Trygg tøy i stedet for at følge nøyden av livet opp til lenge lister av hva du må og ikke må. Og i egnar kraft. Etterfølger Jesus elsker å fylke seg. Det elsker å genga med han. De elsker å følge frelse. Men lovlærerne hater av det. Og de hater av han for det. Hvor? De mister kontroll. De mister maktene i mennesken. Det er Jesus kommer sette deg fri. Jeg som altså benjefyrt har jeg prætet ikke en bådskap som det. Og som Galaterbrevet eisen for ikke en neggborsjord til det er vi misskyldige frelse. Men jeg har sagt det før, og jeg sier det atter. Jeg vil heldur teka chansen av å være misskylder og i mine prædike om nøye Kristus er. Heldre enn ikke er misskylder, ta i prædike lov og regler.
Og tog lærer Galaterbrevet og åkken heter at jeg vil være frelser, jeg vil være setter fryer fra synd og fra tselabåndet synderen der grunnet av det versk om Jesus gjør så Golgata. Så betyr det ikke at vi skulle nå kunne bare fære ut og liva og lata som vi vilja. Det er misbruk av frelse. Og til heldig ikke fære ut og så nå røyne at gjøre et møvelig ting og bli involveret i alt møvelig og røyne å være så aktiv for Jesus som møvelig og i egnare kraft. Som om at jeg til Jesus gjør hatt det for meg, så må jeg røyne at gjøre hatt det for ham. Og ofte vil jeg hatt det predika fra talerstolen. Kristus vil gjøre hatt det for tikkene, ikke minst det vi kunne gjøre for ham er til vidt. Hva er det til? Til lovlære. Hva er det bra for å vise oss er at andalige livet må og kan være livest i kraft hele andans. Og hva er det kraft hele andans i akkurat livet? Det er at avvokser andans blir suttjast mer og mer i akkurat livet. Vi får større karlæga. Så jeg kommer og møter sånne morgen. Ikke tog jeg skal. Vi må møte opp i luftene sånne morgen. Ok, men det. Jeg vet ikke at jeg kunne komme og hente meg den morgen. Men det er ikke karlæga. Det er norsle. Det kommer til det her, sitte og løte seg i Herren daglig, til bia, til gjøre disse tingene, tror jeg at til framprovokerer det ikke selv, men hele anden skaper den avvoksen ui okken, som gjør et liv som gjør en skjønner avvokst. Er det vi? Hatt det for å grave i eisene. Og hatt det for å gjøre det andre livet for å være så ekte som det kan. Grunden for at vi er etterfølger Jesus er det som han har gjort. Og styrsten av å være etterfølger Jesus er det som hele anden gjør i mer. Det er en ber som avvokst og i mer. Og tog jeg min avbjørn det hendan. Vil du ta fotla avbyrd av frelsen som du finner i Jesus? Hvis vi ikke tar avbyrd av frelsen, så er det tve ting. Anna er til at onker kommer inn og renner det fra oss atter, og vi kommer atter under lov og lister og regler. Som ikke er fra god, men mennesker som gjør. Hitt er til at vi færre ut og bare livet og lata som vi vilja, og livet i synd akkurat som vi vilja, og bare sier til fantastisk Jesus døy for meg, og han ble til himmels, og livet i lata akkurat som om jeg ikke kjenner han. Det er bare mulighet. Vil du ta avbyrd av frelsen som tar i givet, at verja det? Anker har sagt så leis, at det samme hatt som frelseskole innan stender av Liberty Island i New York, vi er sånn veldig av faklen og minner av frelse, så burde en avbyrdar gå inna steg av vestersøyene, ja, nå blander jeg øster og vester. Frelses gå innan av vestersøyene, avbyrdar gå innan, altså væren er minna av avbyrdene som eisne hever, er verja frelse, både steg i San Francisco Bay. Og til det her som er tøtning av mye i evangelien. Vi tar frelse, men vi tar avbyrd at livet og at verja er frelse. Paulus heldur Galaterbrevet opp som en kjentelen som lyser frelse som vi da finner i deg av Jesus. Og han sier såleis lovlæra spyr hva det skal gjøre. Frelse sier hva Gud hever gjørst. Lovlæra hygger etter hvordan gåer i er. Frelse sier hvordan gåer god er. Lovlæra hygger er hva det kan avrika. Frelse kviler og i hva avvokst hele anden ber og i mer. Lovlæra saman ber vi ånder.
frelse er å søtja hvordan Gud ser med. Lovlæra rattvis skjer seg sjølva. Frelse er å kvile ui at Gud hever gjørst med rattvisan og Jesus. Lovlæra peikar av hvordan ring hinn er. Frelse peikar av at Gud er sjølv gode vid deg som ikke er god. Og hver åkne der er gode nok. Ungen. Bæra Kristus og ungen andre er gode nok. Til jeg vet en dag kunne tryna framfor Gud og han vil spørre hvor er du? Og for å ta stand her og sier jo Gud, sagt du, listene som jeg har. Jeg har gjort hattar og hattar og hattar og hattar og hattar og hattar og hattar. Og jeg har ikke gjort hattar og hattar og hattar og jeg gjør det heller ikke hit. Og Gud for å se det. Kjente du min son? Vær min soner går nok til tøyen. Og Thomas så sier nei. Han var ikke går nok til det rente ikke nok tenkt at og Gud for å si jeg kjenner det ikke. Gud teger bæra imot heimen som teger mot hans son. Unguner. God teger bæra imot heimen som bodger seg ved krossen og sier jeg tryggve at det som Jesus gjør det er nok. Og ikke annet. Og tog jeg mot kall til tøyen, kære vinner som er styr det. Og tog kom kanskje her flere fyr, eller møvlig er for første fyr. Og tog strust og strevast vi at røyna at livet opp til onker ting som du heldur at nå er jeg god nok til å komme her som Guds folk samast. Jeg håper det var en for at du skal bare komme akkurat som du er. Og trøst du fra folk i her om føler du kanskje at folk hygger og forvantar og så videre. Men Gud forvantar ikke hattar av det. Måtte ha en fyregiv i oss hvis vi skulle hitja av folk så at de føler seg som om at de ikke går nok. Kristus helt hever av verden at dødja fyr. Han døde for tøyna synd. Han las nekler sine hender og føtter for tøyna skyld. Og han sier at det ene som du skal gjøre er at åpne til hjertet og sier takk Jesus for at du døye for meg. Og du skal bli Guds baden. Så einfalt er det. Og vi da hoa gjør det så innviklet. Men så einfalt er evangeliet. Trygg av Jesus Kristus og du skal være frelster. Vil du gjøre til lov til han i det? Og til iver gjør til lov til Jesus Kristus i det. Og oppleve at du er mottidgen inn i affære i hjertet som skal gjøre til et evet liv. Gjøre til en fylgjast vi her og som skal leie til alle veien inn i alle kan hinne med noe. Og kære løften, kære søstre og brøver som langt har ikke en og fire Jesus er nok. Det er så lett. Jeg glemmer det, og allikevel begynner å gjøre noen ting som vi halda skulle rette på, og vi har plikt, og alt det der. Plikt, og i egnare kraft, har vi bare en avmarskede livstøy, inntil vi ikke orsker mer.
mitt største kall til meg sjølvan og åken ødel som hører Jesus til ein falk kvann morgon. Jeg sier vi Herren, Herre, jeg takkar for at du giver meg heilig andan at livet til nødja løyve og i mer. Vil du fylla meg? Vil du hjelpe meg å fylltjast vidt her og det? Og at avvokser tøyen skal være det som kommer til kjenter i min liv. Måtte det være akkurat bøn. Måtte det være akkurat kall. Amen. Takk Jesus for det. Paulus var ikke med som bakka i. Da han visste at dette var en barndeg som han verdre berges for. Jeg takkar for at Paulus var en eimjugur og eimer mever Guds folk. Men han var eisende beinherrer til det var stand mot heimen som ville rannsnikva evangelien og letja trælabond og at hei som var sett fri. Her hjelp okkene være lyka, hjelp okkene være eimjuk og bleit hei som strujast og ha tunga byrer i bæra. Men hjelp okkene være beinhør mot heimen som vil rannsnikva evangeliet og sier at Jesus ikke nok. Hjelp okkene til å avbyrde av som fralsen som vi da finner, så det ikke blir rant fra okkene og misnøyt. Og hjelp okkene å verja det på handamatene, vi ikke misnøyt av det selv. Jeg synda. Jeg ber her om at 2013 må være et år som for å gjøre okkene nødt eier av suttja fullkomne versk tøyt Jesus av krossen. Det er nødgjent at suttja hvordan størst og underfullt det at du døyer for meg. Og er nødgjent at suttja hva det for fralses du har kallet meg til, og hvordan det fralse skal livast, og hvordan det ser ut. Prøys og ære over ditt navn. Elsker Jesus. Amen. Amen. Sangar tonleggere. Men jeg vil synja og låsynja herren, så får jeg bøttene jeg kommer ut av sundagsskolen leisende. Og det er folk her framme som feien vilja bya samvitter og tåsa om det er noen spurningar. Føler deg en pura fri. Det er et tilbud som vi gjør. Ønsker folk som nøtta. Men om du føler det at det er godt å bya samvitter, så er det folk til det. Herren sikker deg om, og herren er god av vik. Amen.